Dette var fin spillplass. Ja, ja, ja. Kjempefint. Han kommer snart nå, tror jeg. Jeg håper det. Ja. En ser oss ikke her, da. Nei, da. Når han begynner å spille, så er han døv og blind, så spiller ingen rolle. Hør du nå? Ja, nå begynner han å spille. Ja, det. Du skjønner det. Det kommer. Ja, det kommer. Ja. Det er det største jeg har opplevd. Ja, slik spilling er i eldersett. Nei, men jeg tenkte på det. Det kunne ikke vært tiord det der. Nei, nei. For han trekt sånn når han spilt. Trekte hele tiden. Det måtte være slik trekkfugel. Ja,